faktisk denne infovideoen handler om at jeg skal gi dere litt informasjon, selvfølgelig. Men det er rett og slett fordi at jeg skal holde på med et prosjekt, eller skal begynne på det. Det vil si bare at jeg kommer ikke, der kommer det ikke til å bli mange videoer på kanalen min. Så, eller fremover, jeg kommer ikke til å ha tid til å gjøre begge deler. Og dette prosjektet, det kommer til å, jeg håper veldig at det kommer til å bli veldig kult. Så det får vi jo se. Men det ville i hvert fall vært veldig kult, og hvis det hadde gått bra. Så vi får jo se på det. Og det har, jeg kan si litt om det, og det er at det blir ikke et. Det blir ikke, det handler litt om Minecraft, men ikke mye. Det er ikke noe med spilling av Minecraft eller noen ting. Det er en liten sånn ting jeg kommer til å, synes det kommer til å bli litt sånn, det er litt sånn gøy. Det er mange som ser på som kjenner meg godt. Ganske godt, hvertfall. Og de vet jo veldig godt at jeg elsker å mekke og ønske å leke meg rundt på PC. Og det er jo en ganske god egenskap, synes jeg. Og jeg gjør det galt, og jeg gjør det galt, og så kan jeg fikse opp det igjen, og det er kjempegøy. Fordi, ser du hvor mye galt man gjør, så kan det ikke bli sånn ekstremt galt. Så det var det jeg skulle si, at jeg kom til å gjøre et prosjekt, og der kommer jeg ikke til å bli mye aktivitet. Men da har jeg i hvert fall 4 videoer jeg må legge ut og redigere, så det kommer til å komme først. Det kommer jeg til å se litt på dem imens jeg holder på med dette prosjektet. Oi. Oi. Hva sa han? Hva for musikk? Ja, det skulle jeg si. At dette spillet, dette er Cave Story. Det er et ganske gammelt spill. Det kom ganske litt etter at PC-en hadde blitt utviklet. Så de lagde en til PC, første PC-spillet. Og det er jo det er et av mine yndlingsretrospill. Ikke mer enn Zelda-spillet som blir retro, men det her er kjempebra. Og gå inn på cavestory.org, og så få det selv. Jeg kan sikkert legge linken ned i beskrivelsen, som jeg kan si. Så får dere nytte bossfighten. Så jeg gjør det. Men, ja. Da vet dere det. Spilt dette på PC før. Jeg har spilt 3D-versjonen til 3DS. Men, takk for meg. You have died. Så vi får se om jeg blir gjenopplivet en gang.